Hallo, Luken! Hjertelig velkommen til en ny video her på denne kanalen. Vi tilbake i en ny video fra F1 2021. I går så har det faktisk lagt ut en ny patch med nye oppdateringer og sånne ting. Og da skal jeg bare spole februaret her. De har lagt til Jeddah Street Circuit i Saudi-Arabia. Den er nå klar, og jeg gleder meg virkelig å kjøre på denne kule banen. Den raskeste gatebanen i verden, altså. For å være, ja, i tilfellet, altså. Den har 27 svinger, og banen er 6,1 kilometer lang. Er faktisk det nest lengste i årets kalender, etter før Belgias Grand Prix. Vi skal teste denne banen, og de har enda et bil tilbake til klassiske farger. Ja, men jeg har lyst til å kjøre som Mercedes. Tenkte å velge Lewis Hamilton. Han har kjørt utrolig bra i Brasil. Wow, sjekk denne banen da. Herregud. Greetings and welcome to Jeddah for what promises to be a sensational slice of world-class motorsport. We're off to the Saudi Arabian Grand Prix. Ja. Banen ser utrolig bra ut. Så nå er det bare å gønne, da er det bare å kjøre på. Det er first time experience. Der er i gang. Ok, nå kjører vi imot den første svingen her. Det er veldig kramp her. Kom igjen, sånn ja, det ser bra ut. Åh, se på de bygningene! Ok. Det er utrolig svinget til denne banen da. 27 svinger. Det er veldig mye. Herregud. Da ser jeg. Nå kjører jeg mot denne tuppen der, som er... Ja, som du kan se, så er den slags vinkla. Banked, som jeg kan godt si, hvis jeg måtte for det. Og så er det full fart, nedover her. Nei, ikke helt full fart da, men... Her går det full fart. Og se på den bygningen der da! Fy søren, det er fantastisk! Oi, så er det... Seriøst da, mann! La oss gå inn da. Jeg må bare kjøre inn til poet for å sjekke hvordan pitstopp foregår egentlig. Det kan jeg faktisk gjøre. Ok, kjør ned. Der er testen. Der er pit entry. Sorry, Norris. Skal jeg ikke ha bremset i det? Oi. Det er så vanskelig! Det er så vanskelig å kjøre i de svingene! Er det mulig? Det er fordi jeg har skadet frontvinget, så det skjønner jeg veldig godt. Åh, dø! Forsiktig nå da, Sunoda! Zone her. Okay, focus. We need to stay on form.
går du på prøve inn mot siste sving. Er det siste sving, eller? Ja, det gjør vi seg. Ok. Jeg prøver å komme meg veldig nære Sonona, så jeg kan ha bruk for det svingen. Oi. Den svingen der, det er... det skjøp! Herregud. Jeg beklager. La oss bare gjøre et pitstopp. Altså, den bygningen min, herregud, det ser så elegant ut. Se på akkurat det da. Helt utrolig. Ok, da får vi utføre en pitstop, så vi ser hvordan er pitstop-pitlane egentlig. Bra, der bremser jeg sånn. Der, ja. Ok, man kan se at inngangen er nesten det samme som i Brasil. Ser som Ricardo også er inne, ja. Ok, hvordan er utgangen? Ok, det er nesten samme utgangen som på Singapore. Ja, det er greit det. Der krysser jeg inn i mål, og jeg kan godt si at banen er veldig imponert, også veldig vanskelig å kjøre på. Det er ganske svingete, 27 svinger på en bane, det er mye. Så her er det snakk om å være helt, ha full fokus på hvor du svinger og hvor du bremser, og ja, det kreves veldig mye fokus på denne banen. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Kimi Raikkonen's my standout today. Nothing you could construe as showboating, just an incredibly consistent performance out on track. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Wow. Yeah. Well, I think this banen is very kjempebra, so I actually gleder meg virkelig til å kjøre på den banen igjen. Men inn i virkeligheten derimot, så er jeg faktisk litt veldig usikker. Altså, mange Formel 1-fans over hele verden er fortsatt usikker på... løpet som skal kjøres i Saudi-Arabia om 3 uker. Men det er bare det at banen er ikke helt ferdig ennå, egentlig. De driver fortsatt å jobbe og bygge denne banen, og jeg tror nok, ifølge min tanke, så kan det hende at banen ikke blir ferdig i tide. Så det er faktisk litt nedtur, kanskje. Så i tilfelle at jeg skal kjøre løp i Saudi-Arabia, så må Liberty Media finne på en måte. Finne på en reserveløsning på hvor de skal kjøres, hvor de skal finne en reserveløsning da.
jeg har en par teorier. Teori 1, det er at Abu Dhabi og Saudi-Arabia bytter plass, slik at finaleløpet foregår i Saudi-Arabia. Det er også med to uker. Altså, da får bygningene litt mer tid. Så det kan være en bra løsning. Og så teori 2, at de må finne på en annen bane som de kan kjøre på i nærheten. Det jeg tenkte er jo Bahrain. At det kan hende at de kjøres på Bahrain en gang til. Denne gangen skal de kjøres på ytterbanen akkurat som i fjor, for Sakhir Grand Prix. Så da kan Saudi-Arabia bruke all den tiden de trenger for å bygge ferdig denne racerbanen. Det er bare mine tanker, altså. Men jeg vil bare spørre deg, hva tror dere kommer til å skje hvis Jeddah ikke blir ferdig i tide? Så skriv i kommentarfeltet. Men da, det var det. Tusen takk for å se på denne videoen der jeg kjører på Jeddah Street Circuit i Saudi-Arabia. Trykk liker hvis du synes denne banen er veldig kul, og abonner hvis du er ny. Og så ses vi i en annen video. Vi ses. We'll be right back.